Hvem er du? Au. Oh. Siri? Hæ? Er det Siri? Ja, hvis du kunne. Jeg husker ingenting, jeg. Ikke heller. Hei! Du, det er jo Siri! Ja, det? Kult! Høy fem! Vent nå litt. Statlig institutt for romfart og innavn? Hva nå? Må ha luft. Analyserer data. Panikkprogrammet aktivert. Vennligst velge alternativ. 1. Automatisk våpensystem 2. Selvdestruksjon 3. Kvantekinetisk krystallbasert tidsreversering. Hæ? De har valgt kvantekinetisk krystallbasert tidsreversering. Universell tid reverseres nå med 15,75 minutter. Bedre lykke neste gang. Nei, vent! Kommandør? Ja? Det foregår en fluktuering gjennom strømsystemet på deg 2. Hmm.